God dagen og hjertelig velkommen til hentan jeg synder Ørvise, hatt at hatt og halta, årsens sjukerøkta fra en dag, 12. mai. Til vi mjuk og en æra stande her og bjør velkommen og som deg. Heims helsestånden WHO hever utnevnt år 2020 å være år sjukerøkta frøynga, og just 12. mai som årlige sjukerøkta dæveren og frøyngar dæveren til Florence Nightingale, dæveren som skulle ha til haltast kring atlan heimen ved storon tiltøkon her ljós var varspa og sjukrarøktna som grundarsteinren for helsestøydna til allheims borgarum. Fela i første sjukrarøktafrøyngar hei upprunalega planlagt ein tema der eldreøkje, men som støva med koronasmitten ber det ikkje til. Vi hilde tog at dæveren kunne ikke fære fram vi utan neka tiltak, og tog valgte vi at hatigere halda dagen og hentan hatt. Sagt verur at Florence Nightingale leie grundarsteinen under nutøymans sjukrarøkt. Og i år 200 år siden hun ble born i heim i London. Så stod bytjer okkar iskje og eina 200 år lenga lei vi menning fram til i det. Heter en lang søva her iskje hever vi ment av nekvun klokon kvinnon som hava steg i fremste rød i kampen at sitja ötlom borgaron eina diktargåa sjukrarøkt. Sjálv jeg stolt av å være pastor av hese søvna. Sjukrarøktarfrøyngar hava öll hese åren i arbeid vi tog for i eia, at öll hava rett til sjukrarøkt, og hetta endan det og det et ealmal innar sjukrarøktna kring heimen. Ta byrja vi røkt, vittjer, regnføre og fruskare luft, og nå 200 år siden i båskaperen endan samme. Ta WHO utnevnt i år 2020 å være år sjukrarøktafrøynga, hei ikke nekran være hoa av at året for å vise akkurat hvordan nek samfellet for å tørva sjukrarøkt. Akkurat i år stender helt greit hvem tøytning sjukrarøktafrøyn hever for helsestøvna til borgaren og for alt samfellet. Onker kjempelige tidlig til at det var nok ikke akkurat nuverande støva som WHO hei i tanken ta året var utnevnt. Og i år har jeg halda vidt eisene, ikke bare sjukrarøktardagen, 200 år sjukrarøktardagen. 8. september eisene 100 år ståningadaveren til samstarven til sjukrarøktarfrøyngen i Norra-London, SSN. Endamålet ved stående SSN var at trytja 3 år utbygging til sjukrarøktarfrøyngar, at bedre lønner arbeidsomstående, at bedre sjukrarøktarfaglige lærstelene innan helseøkje, og at menna Norrlands samstarv med anna ved at hava sjukrarøktafaglige rådstevner. Arbeidet vil være i 100 årene i norrlandske samstarve via menna sjukrarøktafrøyna. Førja gjør det limer i SSN 1. januar i 98, og etter atlan så skal ståningadavren til SSN hatir haltast i Danmark i september. Hatir halti ikke avløst enn, men I var semt om det ber til som støvan Akkurat støvan vid korona underliga fyrirhalda seg til. Bare året smittan gjør som okkur fra fotnar og tøy, og som vi kjenner fra bokmenton. At livet i en einar tøy her en pandemi hever rakt heimen onkursvekna trobult å huksa. Bøker skriva om sluka støver, filmar eisne gjørter, men onkursvekna hava vid og hilti at det ikke får henta. Og nå vi så midt i pandemien. Ta førjar for nyere fer, 12. mars, og talja smitta folkon vaks rattliga kjøtt, var nøyut å etterhitja alt sjukrosverste og primære økje. Kjøtt var greit at brøydingar ikke var gjørdar beina vegin, så var vante fyrir at alt negv helsestarfolk møtte i søttarhalt. Brøydingarne vi førte fela i gjørdi en uiskøyde semje til sottmalan, så leisnar at det ber til at tilrattelsleggja arbeidet og tråd vi sottmalan, samstundes som det var nøyut å lønja arbeidstøyner. Ta første personer ble stedfest sjuker innan sjukrosverket var nøyut å senda 14 folk i søttarhalt. Brøydingene i arbeidsatlanen vi førte at ta etterfylgjande personer våre stedfest sjuker
var bäst nöjt att sända 1 till 4 personer i söttarhalt. Endamålet var så stått rådje vid brøytingene, men hetta ber bäst til av tog sjukrarøktarfrøyngar viste samfunnssinne og tog stora avbyrdene og i største olvara, sett i arbeidet fram alt annet og gjort av i alla neivar brøytingar. Og røktarheimen hever etnan vir vi okkon, men sådjas må ikkje borste fra en starfsfelka håpe som vi dona som vi har fyrebyrst at smittan kommet inn av heimene. Ein så i sjukrosversen har okkara limer innan økje verje og i ein skjoldbåt sattarhalte for å verja teg som vi i Hetta dona sem vi har vi først at vi ikkje kommet i som støve som okkara grannarland, her smittan mittle eldre borgare hever haft vanlukkeligere avlengar. Det all nøyot at vi i hese tog minnas til at atlar avgjerer tiknar ut fra tog vitan man heie til eit kvart givet tushpunkt. Det ikke sikkert at man hei gjørst det samme 12. mars vid tog vitan man hever ut det. Nå vi öll av pura okjent om gøton og vi gjerra okkara besta. Men vanten for å snava framvei store. Og i hese togene hava limner mengan etterlyst eine lengtøyar atlan. Vi vidar vel at det oalmyndliga strevi ongan tog kjenna sina arbeidstøy. Men det fire ligger ikke et urslit. Vi må bare teka til okkon og læra såleis at vi vera donaligere til å finna løsning. Og i fargen vi enn sloppen latt i samband med korona. Såleis ikke kring heimen. Nekver sjukrarøkta frøyngar som hava stegi fremst i kampen imot korona hava lett liv. Eisen og vel utbundet sjukrosverskon i Norrlandon. Hesar sjukrarøkta frøyngar eier vid å minnast. Det krever nega helt særligt å fære til arbeids velvitande at man setter seg sjølvan i vanta. Sjølv om dæveren en hatøyar dæver, fære jeg løyva mer å komme ved en vimerking til landstorsmannen i Futsamalen. Han vært fram i milen og bie om at vi viser samfunnssinne, og at fagfølgene viser hekv til samrøyingene. Jeg kjelka. Sjukrarøkta frøyingene har sannelig vist samfunnssinne. Tar setter seg sjølvan og vant av vi affære til arbeids, men nær resten av samfunnet og fordelhus, for å verja seg sjølvan og syne. At han kommer seg og bruker så lykka malbord i for sjukrarøkta frøyingene, oskyldigt for meg. Tog verre det ikke nægge eindømme. Sjukrarøkta frøyingene skulle ta avbyrd, vise samfunnsinn, stilla seg fremst og i vanta, men hva lønnen? Og av felene har vi ens og limene vært til arbeidskvøndag, så gjør vi vår rakt av korona. Flere for spurt om vi ikke var hjemme, og okkara svær helt ankult. Da vi blir okkara limer stilla seg fremst så vi selvsagt eisne til arbeids. Det hever eisne vært i all nøyut. Nekver limer har ringt ved 4 spurningen, og vi har gjort okkara besta av svære ødlom. Vi har faktisk en kjenslig av at vi har tås i telefon så igjen 12. mars. Vi har vært tøtt om samskifte ved sjukrarøkta faglige lastler for å gjøre varst ved hver frustrasjoner vi får fraboan fra limnen. Vi har veisende velagt om sottmala avsettingene. Fela har eisne vært tøtt om samskifte ved okkar og allits på for å få kunning om støvene til limnen, og dette har givet okkar en vitan om støvene og arbeidsplassene. Samstundet som allits ombøyene har vært sera donalig å gjøre felagsbåt til limene fra okkar. Jeg vil takka allits ombøyene for det meknar arbeidet som har vært gjørst og hesar tog. Til sist så får jeg nevne elfonden til okkar. Atlanen var jo hava han i mars, men nøyet var utsett han. Da avgjøren var tidsen om utselta elfonden, var enn ikke allmenn tidtidje for at avgrensa smittene i fargen. Av felene var vi tog fullgrei iver at om vi samla i alle 300 sjukrarøkta frøyngar som var glæger om at sutja kvann annan, prata vi og helsa jo på ødltei til ikke hava sælanje, så var smittevanten og store. Det kunne utløse en kreppestøv. Okkar hoksan var at om vi får av elfonden her smitta var,
så tog sjukrarøktarfrøyingene smittene visser inn i sjukrosverket, til røktarheimen og bostandene, inn til folk som får heimatjeneste. Ja, alle stedene her vidt i Jesus seneste togene har gjort okkara besta for å verja til veikaste. Vi er samfunn om at det var rett å utsette elfonden, men spurningen som stender etter nærfer å bære til å halte. Som så kunne holdt trus folk samles ved fjærstøver, og det å få, om vi halte elfonden som vanligt. Vi fyller støvene, og vi tar endelig støv ut fra helsefaglige tilmeldene, så det hører nærmere om det. Takk for det. Ja, så forskvinnan akkurat greit ifra, så var det under det. Han skulle jo prøve å levere en haterdavur, en temadavur, men det ble ikke så. Det var under det, han skulle snikvast om eldreøkje. Og til sambandet så hørte vi bygge landstørskvinne i Almannamalen, Elsebeth Mercedes Gunnlestøtter, om å ha et innlegg. Og ikke ble noe som vi tatt å atle vekkene korona. Tog vi allikevel, og det er ikke minneglige for, og takk som at hun ville komme her i det nå, og ha et opplegg, så jeg sier bare ikke så vel til Elsebeth. Ja, takk for det. Ja, gå an det. Jeg får først av Øtlån å takke Felanon for sjukrarøktarfrøyngar for at jeg var bøyen her i det, og siden noen år, nå alt kjører sjukrarøktar, det var en veldig hatgjørhild. Og i som koronatøyen vil jeg alltid tidsen at tilmelden om ikke er saunast i større bølgen, og tog tåse vi tikkene omveis skutja. Og høyre smær hei dama nekk beter, at smæren var fotla folkje, og vi kunne haft et synamettelen samskifte, så tøkningen gå at heva ta og i hetta nå ikke blir til. Nærværa, omsorgan og samskifta, øsne oppe æramater enn vi åren, øyn av styrkjønnen innan tikkara fag. Og til vita om nekar, hvordan trupelt det kan gjøres, det hetta ikke gjørligt. Det blir ytla til at veit en gode vittjer, om vi ikke øsne herva nærværende og omsorgene vi. Tja, okkar eldre borgaron innan eldreøkje hetta øsne, og det som landstyrskvinna vi arbeid for eldreøkjennom, at forskvinnan i Felanon olva i gang, hever spurs meg om, jeg kan komme og grøye fra hver tankar og samgången heva om ettermedingen av eldreøkjennom og i heimadannast. I 2015 var eldreøkje lagt ut til kommuner at omsida. Samstundes finner vi for første fer og i fyrja søve og en eldrelov. Vi trykker øtlom borgaren og vi har tørv av hjelp og en samskipet holdtar tjenest. Og en holdtar tjeneste her fyrebygging og menning en totter, og her til trykker at nøyrøkt og omsorgan vil vårt. Og en lov som trykker okkar eldre borgaren og en gode tjeneste. Vi lovene var avsett at kommuner skulle trykke at borgere som har tørv av personlige hjelp, røkt og stole, få av nøye og hjelpene, og at avkjør om tilpå og tjenester i grunneier av faglig tørvsmetting. Endamålet vi lovene var øsne at trykke en større åpenløyke om tjenester og at styrke rettartryktene til okkara eldre. De skulle være kunneie, være hård, og at være vi har avkjør skulle takast. Alt dette for at trykke en bedre tjeneste enn æren loven ble samtikt. Tå det jo øsne så at øyngfør byrjan hever sine avbjørnger, ta vita vidt. Tog fikk trunarnevnten som vi gjørte lovaroppskottet i 2014, som i selv
øysene være en pastor av, ta inn i lovene at en ettermeting skulle gjøres 5 år etter at loven var sett i gyld. Henda ettermeting av lovene skal så statt gjøres nå i 2020. Samgången hever i samgångsskjalen sett seg 4 av loven om heimatjeneste og eldrerøkt skal endeskås på en av veien. Hetta skal gjøres sammen med kommunefellene og øren øverende myndeløk. Vi halta at det områdende at faglig krøv skulle setast, og at røktartingten skal være avgjørende for starfsfolkehåpen. Det vil si at vi skulle meta om hvordan store røktartørveren og at starfsfolk vil sett imot til hetta. Således at normeringen av starfsfolket i leie. Jeg som avværende landstyrskvinna og samgången meta til å være sera tutningar mykje at ettermetingen vil gjørt i tøtton samstarve vi kommunefellet, til det jo kommunene som har arbeidene av at vøyta heimatjeneste og eldrerøkt til borgerne. Jeg har tidligere stid til at arbeidet vi ettermetingene 4 ganger nå og skal være liot og i hesson æren. Vi kunne spørre oss sjølve hvor ble øke lagt ut til kommuner at omsitte. Det ble mett at det var bedre for borgerne at kommuner ivetåket tjenestene, tog vi hesson myndeløyken tattere av borgerne, og så stått ble øysene vanta at tjenestene ble bedre samskipet. Atlanen var øysene å få grøye av myndeløyka vi skiftene, tog hetta var mett som en grunnleggende fyretreit for øktare menning. Lov om heimatjeneste og eldrerøkt en rammelov, som avsetter karmanar hvordan kommuner skulle skipa heimatjenestene og eldrerøktene omtr. Loven sier hver tjenester kommuner iverskipa skulle vøyta for å røkke endamalen ved lovene. Heratræt koma så hver heimelter og skilter kommunene heva og imot til futting og rakster. Kommunene finko vi lovene fralse til å skipa virksomhet ut fra tørvene og økene, til vi tar med krøven som loven setter om avviser tjenester. Kommunene finko med til annet avlagt at øynfor tjenester skal vøytast vi støye og i en fagligere tørsmetting. Det skulle så statt være fagfolk, vi helsefagligere utbygging, som skulle meta om utøkelige tørven tjatt i øynstaka. Hva så faglighet? Faglighet, eller yrkesføre som til øysene vil nevnt, vitan og forløyke som en person innenfor et avvist fagøk. Tekkere utbygging gjør tikkene av støylian og kliniskan kunnløyga og i samsvær vi vysendalige, tøknelige og samfellagslige menneskene og tørven innan sjukrarøkt, som en tutningar mykjel parster av faglige forløykene og i heimatjenestene og eldrerøktene. 4 av vøyta så gav tjeneste som gjørlet nøyot å seta faglig krøv. Ofta har vi sagt at han manglar høytar henter, men hette kanskje ikke helt rett. Det ikke bare høyder henter, men folk vi fagligere vitan som tørver fire at de eldre, som i ytla 4, få nei og hjelpene. Og i samstårsøkene det til i flere føren sjukrarøktafrøyngar som sitter ved arbeidene av eldrerøktene og som jeg har latt meg fortalt, så fungerer det særstaklig vel. Tid var godt fagligt innlitt og ofte drikva rønter og kunne skipa arbeid og veløye. Flere fagbolkar arbeid innan heimatjenestene og eldrerøktene. Samspillet og samstarve mellom alle starfsbolkar i eldrerøktene avgjørende ta i ta snur seg om at vøyta og en gode tjeneste bæg til det gamle, men øysene brukere som har tørv av fyrebilshjelp og stole. Hetta samstarve ser ut til å virke vel,
og hesen øya tid ødel, størst, rås, oppe på det fyr. Spurningen vi kunne sette oss ned, hvordan styrker vi faglighøytene, hva krøv skulle være til faglighet, og hvordan har vi fokus av røktertingt. Jeg halte at det er områdende at vi møter om virkesforleggene til okkara eldre, er til å komme etlesheim, etla samboil. Møyra skal gjøres vidt han fyrirbyrkjande parsten av eldrerøktene, og vidt øye og nekstere mån at gjøre heimavidjaner, og møte om hvordan vi stoler okkara eldre og borgeren, så de kunne være i ekne heime som langst, og at etles og røktarheim best til de som aller ringas fire, og ånganhått kunne være heima. Kanninger har vist at okkara eldre byggva langre av etles og røktarheimon og samboilon enn i okkara grannaland. For å brøyta hetta nøyot å ha imisk alternativ. Og nå øya vi da bytja flere eldre ubor, og så vidt med til anna hava gjørst når i Klaksvik. Av røktarheimon kommer alt flere folk som ikke bare er gommel, men flere hava flere imiskar sjuker. Ofta vil det tåse om normeringar, men andre land bruker ikke bare normeringar. Det vil gjøre der tingdarmøtingar, og så gjerne vil normeringar gjøre der ut fra tog. Ta vil hukt etter hva faglige foreløyger tørver av mittlen starfolkene. Det gjør så også til at det uverløygen de som har størst tørv av røkt, som kommer av røktarheim, her fagfolk i omteg. Gångten 17 årene at mye vil etter at utskriva sjuklingar så kjøtt sjukravitjeren lio. Hetta gjør seg også galtande for eldre folk. Ta det heimasjukra røkta frøyngarna som sammen ved hin og starfolkene og i eldre røktene har avbyrden av at trytja at de eldre får nei og hjelpene. Alt og i alt krever ta faglige foreløyger for at trytja at tjenestene teker etlit av tørve, truneie, forstreton og selv at gjøre rette tjat i ønstak. Samgången vil heva fagligheten til øtlom fagbalkene som starvast innan heimatjenestene og eldreøkje skal styrke så vi får ta beste tjenestene til okkara borgere. Atlan vi at vi endurskående av lovene om heimatjeneste og eldrerøkt å møte om hvers loven virker så løy som atlan vær. Ta og man samtykte lovene etla om brøytingar skulle gjøres fire av brøyta skipan, eller bedre om skipan. Ettermøtingen skal med til anna lysa hvordan ståan vi tjenestene og særlig hva det har vært godt og øsne hva vi har vært minne godt. Hetta vil gjørs det avvarende myndløykon, men mener øsne av fagbalkaner som starvas ute begge i heimatannastene og i eldrerøktene skulle ha mulighet å komme vid synen hoksanen om hvordan det har vært etnast å lette øke ut til kommuner. Tog det starvsfolkene som starvas ut i økene som har innlitt i arbeidet og arbeidsbyrene. Det starvsfolkene som kjenner omstøvene tjatømmen eldre. Vi tykker røntgen og faglighet kunne tilgjøre virusmykje input og ettermøtingar arbeidet, som kan gjøre ettermøtingene så vel etnæja som overhover mulig. Ta i ettermøtingen gjort og avværende myndløykon og øren påstånd, skal en politisk vittjer av ettermøtingene gjøres. Tog, om brøytingar skulle gjøres, det vidt politikere, som skulle gjøre av hvordan færa skal fram. Skal loven brøytas, eller okkurs holdt anna som skal gjøres. Det tors først å spå om hva endelig utslite av ettermøtingene verer, men vante at ettermøtingen for å vise om tørver av større faglighet ute i økene og hvordan røktartingten møtt.
Veri tørveren tja du ønstega møtter, og normeringen og økene nøktande, så løs at borgeren færta hjelp, eller røkt hun tørver. Livs og spyrst. Jeg fær å nøyta høve til å takka tikkon og tikkara større arbeid, som man østene særlig har sett nå i hesson koronatøyen, jævlige hukkbord og samstarvsvilja i heimatalnasne og i eldrerøktene. Og så fer jeg å takka fyrir at til lytte av, og fer jeg at innskja tikkon en gåan sjukkerøkter der. Takk fyrir. Nå gav vi å tøyla. Ja, nå kan vi ikke ta kont. Takk for det. Ja. Ja, takk for det, Elsbeth. Nå får vi gjøre året til Karli og Holm Johannesen, landstyrsmann i Halsemalen. Han får bedre en helse fram til 20 frøyngar, og 18 år til kommer Jens Marni å spille 2 løp for jokken. Ja, gå an det en del sommer. Alle gang kom jeg en vinkle om hva man vet åren og hva man vet 18 år. Jeg ætla lykke for den lille søv i åren i byrje. Det er verilig røv. Vi såte for 2 måneder søgjane, landslagene være, epidemikommisjon og hva var det, og tå sa vi og filosofera hva var dette som kom inn av oss. Hva var dette for en virus? Og vi ble samtro om at vi hadde mulighet til, hvis vi fikk 1 eller 2 eller 3 kanskje positivt smittet, at vi kunne kåre det ombord et Hercules-flåfer. At vi tog seg helt alvorlig for 2 måneder og så gjerne, at det kommer 20 blir etter der, så får vi Vestervåar, og så kunne man teka det nye til Danmark her, og så lykkes å få behandling her nere. Og så sitter man i det og hukser. Altså, gusse lyte visste man å verlegge noen. Åren hette kom inn. Det hadde ødelig tåset det opp til det helt store. Men i halvt i verleggen er at sjukrøtterføringer, laknar, alt som arbeider vi, har en bedre vitan i det, enn man heier bare for 2 måneder og så igjen. Og da vinklene kom inn og eisene til sikkert en dame som de kjenner rettelig vel, som nevnt veldig ofte når de tåsa, og til Florence Nightingale. Så nå kommer den ordentlige rød. Gå i 20-røkterfrøyngar. Det meg en glede av å være bågen her og bedre til konførsk og 20-røkterfrøyngar, helse og alt så 20-røkterfrøyngar det noen hint 12. mai. Vi går om treste for vi inn i året 2020. Onge visste om til fjalt og dagskrona i året her bjåa. Hendan heims omfønnade 17 som lei alt landet lemme, eisne tikkara stora alt tjoa 20 for det som det død atlana setta dama. Omfran hendan merkeste flere merkeste i 2020 som nemur vi tikkara yrke som i eisne ferja nevna. Som jeg har skilt, så har man tid å lenka til framanundan lagt størst arbeid i 4 dagen. Atlan er at forma dagen som en tema der, at varspa ljós og yrkje og vysa tutningen som 20-røkterfrøyen hever haft og i alt tjoa samfellanon ein så her heima tjoa okkon. Eisne skulle ljós være varspa av moren at 20-røkterfrøyene Florence Nightingale som just henta 12. mai for 200 år siden var born heim i England. Hetta skulle ikke være som atla. Her vil jeg omfarsjukan korona, covid-19 for ei frihesson. Samfunnet var vent og høtte, etter favundøvun, og helsemyndleggene kom vi flere tilmelon, men landet var malt til at folk ikke skulle møtes til bølkon vegna vandan for smitto. Tid og mynda felaje
ångant til råleser og får til at arbeide vi alternativer løst, for å sette dam av dagen. Jeg gjør var sånn at tiltak skulle være strøyma ur smærene. Og hende hatt har de trytja at limener felene kunne fylja vi av neten samstundet som allmenn og tilmelding fra støver er fyllt. Det harmar med at det som store dæver ikke kunne være som tid hadde vanta. Som langt nevnt så dæveren 12. mai, eisen dæveren her vid heira 200 år av dægen til Florence Nightingale som byrja vi sjukra røktene. Flere har sett filmen The Lady with the Lamp, som var gjørt arbeid til Florence Nightingale, som nattena Jack og Midtland sardo hermennar vi likt i hånd, og ansei og røkta i tar sardo hermennar. Florence var lengt framafyr sinna tøy og sa tørvina røkt med sjuk og sard. Hon sa at røkt og omsorgan var veveren for leking og beta. Nightingale setja stone, sjukrøktar fra skolan St. Thomas Hospital i London, og dette var første skole av verdensplanen av Søgnesle, og en pastor av King's College i London. Ta tilfære ikke fanns sjukrøkt skriva en sjølvnek tilfære til undervisning og kunning, her var eisen nek skriva, og så leis at det vanlige folket kunne skilja tøtningen av hesum. Florence Nightingale var født 12. mai 1820 og døg i august 1920. Henne megna kvinna som offret sitt liv for røktene og lærst ånder om etter tøtningarmiklig yrke ble heilig 50 år. En annan merkestavra minnast det norrländska samstarv. Den 8. september i år 100 år lien siden en samstarvsavtale var underskriva mittlen 20-røktarføringa felo i Norrland-London. Og så det eisen i at fela i fører 20-røktarføringar fikk aktiva limaskap i 1958. 2020 eisen i året som heimsheldsførstånderen WHO hever utnevnt av være året tja tikkon og ljøsmøvrum. WHO innskjer av varspa ljósa tuttningen av vessen arbeiden kring allan heim fyrir helsestøvene tja öllun heimsins borgarum. Sambart WHO i det 9,3 millioner sjukrøktarfrøyngar i heiminum. Fyrir jeg nøkta tørven av sjukrøktarfrøyngun tørva vid 5,9 millioner sjukrøktarfrøyngar, og hetta var stafest i 2018. Sjukrøktarfrøyng utbyggvingen støvd ment jøgn årene. Lån og nødja bachelorutbygging i sjukrøktarfrøyng var samtidig 2003. Første sjukrøktarfrøyngene etter nødja utbyggingen var utbygner i 2006. Og førjar hava saman vi i Osland i Hakst og grundutbygging innan sjukrøktarfrøyng i Norra London, og hetta glest om. Hinven hava en så verdensplanen var å få i sjukrøktarfrøyng i Førjun. Og i oktober 2018 var en amerikansk professor Jack Needleman og vidja i Førjun, og dette var i samband med 30 ståningar der enn tja føreske sjukrøktarfrøyng. Og i framlønne vurste Needleman og drikva gransking som samanberg for averskan kan være å ta av få i sjukrøktarfrøyngar immun til, ta nøktande tal av sjukrøktarfrøyng Og at altin her og fire sjukrøktarfrøyng arbeida kunne mistøk være gjørd som kunne hava visser åhøpnar avlæringar. Tikkara pastor ligger ikkje etter ta talane om røktene. Røktene tikkara serfrøye og ingen annar helsestarspolker kan einsamadler fylla tikkara skekvar. Jeg sitter år av tuttningen av sjukrøkt og omsorgane trobult, men vid vita for sjuklingeren røtte omsorgane og røktene kjemra kjotare fyrir seg og kan fære atter til arbeids. Hetta viser av vittur og røkt henga tatt saman og serfrøyn av høvunstøye innan bæg i økene. Og i hese koronatøy, nu sjukrahus og røktarheim har lett i atter for jødlen vidjande sambart tilmann fra helsemyndelagen, standa tid sjukrøktarfrøyngar mitt i brennedeblen her største smittevanden Tider til arbeidsbeid det og natt, her tidteka til kunne av sjukling noen beidheim som vil sjuka av korona og av øron sjukun. Ta koronahøttanen kom til førjar, var det til beinaveien til reier at teka tørn og hjelpa, og hva at dette kom å kosta tikkere privata liv.
privat liv, ikke privata livsjåvant. Tid er her enn. For ikke at jeg kan smitte vi inn av sjukhusen og heimen i havet, tid vi er nødt til at jeg kommer til kun, og hilde til kun mest for til kun sjølver og frutøyne. Hette har de klara for myndarlige, og ungen smitter kom inn av sjukhusen eller heimene. Men jeg vet at det var gold og vi tykker av vanlig og frutøy, ikke kunne se familie og viner alle sa tøyene. Og at enda ferie i sjåvand, jeg takker vi det, og takker deg for store, og antar ikke nå korona og sett dagskrona og landet mest som har vært i undandagsstøv. Men det er noe således at jeg skulle ofte ha særlige hendinger til, for at man setter fokus på et avvist øke, og selv om vi hadde vi ødel vågna at vi ikke fikk hese høttene i Nåakon, men ta i hun er kommet i Nåakon, så kunne vi suttje og eisen sette pris på for at arbeidet vil gjørst innan okkara helseverk. Og det halte vi skulle være ekviljane takk som fyr. Så jeg hadde ikke skal si mer, men en annen for hjertelig til lukke vi den. Takk for. Tusen takk for. Ja, jeg vil synge en sommersang, selv om sommer ikke ordentlig kom igjen. Men vi kan trykke på det. Vi satser på neste måned. Hese sangen heter Morgentur i juni. Så vi satser på det. Kommer her. Patna linde fru og frau grøt og bæra flær så hoa kauer leia tankar munir sveima ha Patna minner vekjast ta I fløtte bat og ja sal og sinne lekjast høyre stator fuklamma nu veturen veien frøye sem og sommarsal nu lata kjöldur feien frøye sem og sommarsal nu lata kjöldur feien
Takk for det. Så får jeg til en sang som gjør det i teksten gjør det en Miladalsmann, han sjakker Glerfoss, som jeg fann av Facebook, og en pen sanger som heter Dreima Hav. Han kommer her. Natten lägger fri så i nu Iver bö och fotla bu Och ombita teacher Så till morgon solen ser In i köken någon låga glär Och teater vetur Allt i många pros och sar Lator som a lages tar Spelt ut give hever Minster i lusins rang Som en atlan och en land Södne mojnin tjevor Whoa, na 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 la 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 na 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 la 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 na na la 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 Nu vi flow vid Svansens strand Ratt nu hakon tuina hånd Lät oi skipet boja Allt klart och byrr nu Och brottsikla han och tu Dreima häve voja Dreima have buja Tusen takk for gåan sang. Nu kommer forskvinnan Olve Gong hava en framløva, og det rapporterna som WHO har gjort, og i samband vi at året 2020 året sjukrøkterfrøynga. Kjørs vel, Olve. Takk for det. Det en rettelig rikvismykjel rapport. Men jeg ferdig så lett henne fram ved en styttrig utgave. WHO kallar rapporten State of the World's Nursing. Hon gjort av WHO og i samstarve vi ICN, International Council of Nursing, og Nursing Now. Senast man gjør denne slukke rapport var i 2018, men hesefer rapporten gjort, så det faktisk 191 land som har vært svære på de spørningene som sender ut for å kunne gjøre rapportene. Det vil si at det 3,5% flere land som svære på disse rapportene til nødvendig rapportene i mån til 2018. Og det kan tog sies, vi visste at dette gjør en rettvisa mynd av støvende kring heimen vi kjente sjukrøkterfrøyngen. Og årsaken til at akkurat 2020 brukt på dette her, at få seg rapporten ut i 2020 selvvante 200 år av dæren til Florence Nightingale. Det framgånger helt greit av disse rapportene.
at sjukrarøktarfrøyngar avgjørende for at London kunne veilta helsetjenester til øll, såleis at heimeren for en borande kan frambor. Og hvis man skal gjøre seg nekra vogn om at noe målene ikke dobbelt via å, helsemålene, så kan det best gjøres hvis man teker til avhaldende og samskipande arbeid som sjukrarøktarfrøyngarna gjør. Og det må tegast vi, og i største olvara hvis man atler seg å nå hese målene. Årsøken til at man får igång ved dette arbeidet at han mangler sjukrarøktarfrøyngar av hemsplan. 40% av sjukrarøktarfrøyngarna i London, 50% av heimsens folk om byggva. Det en skrivleidje som ikke blir til hvis man skal menna helsestøvna til folket. Kai Leo var inne i at vi mangla i 2018 5,9 millioner av sjukrarøktarfrøyngarna. Og av 2012 90% av dem fatak i London. Og de fatak i London har man den 4 måneden at arbeidsstyrken innenfor sjukrarøktarna rettelig ung. Men trobladjen til okkon her i Taimon Ryk i London medelalteren av sjukrarøktarfrøyngarna alt for høver. Og som vi sier om heimshelsemålene skulle røkkast, så nøygjort at økja tallet av sjukrarøktarfrøyngarna vi alle i 8% årlig, helt fram til 2030. Så det rettelig alvorlig tøl som kommet fram i hese rapportene. En annan øyelig stor trobladje at 8. hver sjukrarøktarfrøyngar ikke starvast ut i landen her man utbyggven. WHO viser eisen i å at vi har tørv å avansere kliniske sjukrarøkt. Det krever utbyggvingar av masterstøye innenfor sjukrarøktene. Det langt på nåværende tidspunkt noen modellgjørt innenfor avansere kliniske sjukrarøkt, og onker norrlandsk land har sett utbyggvingar i gang. Det sett en byrjan av det, men vi ikke kommet nærmere ved. Men WHO viser samtidig at det lønner seg begge menneskeslige og samfunnslige er færre gang vi sett avansere kliniske sjukrarøkter utbyggvingar i gang. Utfra til støvene som avdekket, har vi WHO malt tutsi likle avtøk som vi eier som samfunnet er færre gang vi beina veien. Til imisk hos relevant til likle avtøkene for samfunnet som følger vi en vel utbygd sjukrosverkje og en eldre sektorer som eisen rettelig vel utbygd, men her noen ting som vi eier tager til oss. Det første som vi melder til at øke jottene til sjukrarøktarfrøys utbyggvingsene og å menne flere størv. Det viser også flere feriene og jøkkene rapportene at man eier å ha en stål som oppbygd av sjukrarøktar utbyggvingsene, av løgtgildingene, at du videre menneskene av sjukrarøktarfatsene. At sjån må settes til løn og arbeidsomkvarv og trygt. At man må arbeide frem imot kinsjaunbøyde innan sjukrarøktene, og at man må ha sterske sjukrarøktarfaglige lastler og støtnerstøy. Det merker at her vi melder til at man hever avbyrd her hevende sjukrarøktarfrøyngar inni i raven som iverordene hever avbyrd av for sjukrarøkt vid atle av veita og i forhånd og trytja at det har vært gjort. Eisne vi melder man, det neste punktet at man vi melder at man øker kapasiteten av sauna inn sjukrarøktarfaglige data og vidtjer det her og nøyta det. Datene eier vidtjerast eier vidtjer helsestøven i London og virka som styresambo for kvarje og kvarje helsetøk og atøk eier være gjort. En innsamling av daten krever her i formiddelen Anna at flere ymske stånar, såsom elrøyene, setre, folkehelserøye, sjukrarøktarfrøyngar, arbeid og tøtten samstarve.
Men WHO så här heter här som virande ett attack som eier över gjort för att styrka hälsostövna. Det tredje likla attack som tar vi med till att man hever vi etiska omhoksi hever efterlit vi att man hever efterlit vi flitföraren och flitingen av sjukrökta frönknon. Flitför mobiliteter och flitingen är som migration tja sjukrökta frönknon. Det har samstarvast med den alla stånar som har avbyrt av sjukrökt utan enkelt London. London som i det manna hälsa öke vid tillflytande sjukrökta frönknon må beina vid lägga en atlan för att utvia sig till sjukrökta frönknon landen torvar. Här är nog särskilt till ett litet land i Myestre som Dubai för exempel har bara 5% sjukrökta frönkar ur det egna landet. Resten är folk som arbetar, som är kommit här och arbetar är stanna fram. Långtene som upplever fraflytting av sjukrökta frönkon må beina vid ta sti för fyrbridge häsum. Här är det som kommer i spel är det att vi till norra fyra börjar i att stövsuga långtene sådana för i Europa och långt väck för sjukrökta frönkar då vi själva manglar det. Fjorda avtaket i sjukrökta frönkar må utbyggvas til vi virkesmåtte at skulle menna primæra geiran og veida helsetjenester kring heimen. Og i lovnar må gjerast lærestånar og praktikkstøv for at trykja rekruttering av lesande. Det må framgenga greit for heim og lesande av sjukrökta frøy bygger av vysent, teknologi, samstarv og helse. Menningen av utbyggvingen til sjukrökta frøying stender faktisk ikke greit for de fleste folk. Hukkboren til at alle kunne veida sjukrökt stadigvæk galtande rettelig nekva stedene. Og det det som WHO inne og anfekter da det kommer vi her som punkt nå. 15 punkter sjukrökta faglig leisla og støtnerstøy allnøyet for å styrke sjukrökta faglig arbeidsstyrkene. Ta eier vil ha gjort mivvis og hatt høg og støtnerstøy for å stola stående til sjukrökta faglig leislun og fatja eier vil ha tidsi vi og helsefaglige avgjører. Sjukrökta faglig leisla og støtnerstøy eier styra og velleia politiska løsner for å styrke sjukrökta faglig arbeidsstyrkene. Løsner eier bytja nye støy grunneier av gransking just hver øke sjåneier eier av sett an. Ta eier av gjort en mivvis atlan for leislig utbyggvingar til sjukrökta faglig leisle. WHO fører fram at det er nøye til å ha en iverordnet atlan for hvert land vil hava fra sjukrökta frøynkon og som mivvis arbeider fram imot tog. Satta punktet at sjukrökta faglige leisler og lovgjøver eier trykja sjukrökta frøyngar kunne utenna ta faglig fullgjør. Vi seilen atletet til primæra geiran eier av å trykja at sjukrökta frøyngar kunne slippe utenna ta faglige tjenester til fullnær. Nødja retningslinjer eier av å gjøre under sjukrökta faglige leisler for at arbeidsøkene til sjukrökta frøyngar og primæra geiran. Retningslinjer for avancerade kliniska sjukrökt eier vil ha gjort i primæra geiran for at trykja borgaren vil løs til sjukon gåa og trykka sjukrökt. Kjenta punktet at politiska skipmann og arbeidsgiver skulle samstarva avgjør og kunne stola under bedre arbeidsomstøver. London eier stol under et godt arbeidsomstøver for sjukrökta frøyngar. London eier trykje at normeringar av sjukrökta frøyngen nøktande. Og London eier mivvist å arbeide vid tryktene til sjukrökta frøyngen og arbeidsplassen. Punkt 8 er London eier å gjøre håligere atlaner leiregler for å få jevnt kynsbøyde og faglige arbeidsstyrkene til sjukrökta frøyngen. Det er kanskje ikke akkurat norrländsk vidskifte man huxar om.
Arbeid eira vera vi politiskun løsnun om at jansetta lønna i privata geiranun vi lønna i allmanna geiranun. Ætli til Kinn eira vera en naturlig parter under utbyggvingene til sjukrarøktafrøying. WHO asannar at det løtni 90% av sjukrarøkta faglige arbeidsmegin kvinner, og tog eia politiske ætlit av vera tidsin for at tryggja en fleksiblan arbeidsmarknad. Særlig åtøk eier være gjort for at tryggja menning av kvinnen og sjukrarøktafrøy faglige leistlestørvun. Til tog av hemsplan så ser man til at selv om 90% av sjukrarøktafrøyingen kvinner, så det ikke kvinner som sitter i leistlestørvun iverhøver. Det en øyelig lydel parter av leistlestørvun kring heimen og sjukrarøktafrøy som kvinner. Og vi vurderer til Kina så kan jeg si at 95,5% av sjukrarøktafrøyingen førjen kvinner. Nødgjent av punktet at lovgaven kring sjukrarøktene eier av vera nødtommerstgjørt om samfunnet skal ha fotla nyttig av forleikene, og at lovgav om avanseriga kliniska sjukrarøkt eisen må gjerast, om førjer innskje at hava utbyggvingsene i landet. Det en vante fyr av folk færre av landet, hvis vi ikke ser at utbyggvingsene stående helt. Det en utbyggving som folk spyrja nekv etter, og vilja gjerne hava at hun kommer i gang til førjen. Og det eier vi å teka ætlig til. Iver årene så sier WHO at samstarv lidselen. Helsemålerai eier samstarva vi sjukrarøktafrøyingen av støtnarstøy Helsemålerai eier sammen vi sjukrarøktafrøyingen av støtnarstøy at leie samstarv mellom alle parter som var av sjukrarøktar utbyggvingen og ødlom sjukrarøktafrøyingen. Öll som var av sjukrarøktafrøyingen eier gjør et medvist arbeid som var på ljós av sjukrarøktafaglige arbeidsøkje og tann ågavan som samfellet og borgerne få av rævfestingen innan sjukrarøktene. Det ikke alle disse punktene som vi sier å begynne ved, det ikke alle disse punktene som som så relevant og i følgen. Ta det flere av disse tingene som vi eier at jeg vi oss og hitje på. Vi kunne alltid gjøre det, jeg synes det bedre. Vi kommet lengt innenfor sjukrarøktafrøyen i følgen. Som kan Leo være inne i, så har vi en av, jeg pleier å si hemsens beste. Han sier en av de beste i Norrland, og jeg pleier å reipa meg av en av hemsens beste i utbyggingen til sjukrarøktafrøyen. Men for det så skulle vi ikke dokkene opp atter, vi kunne gjøre det nek bedre. Og støvann i følgen, og i mån til de likla antøkene som WHO fører fram, det å begynne vi, hvis man begynner vi her vi lære eller lese sjukrarøktafrøye, som jeg sier, så har vi en av hemsens beste grundutbyggingen i sjukrarøktafrøye. I samband vi at øke tale av sjukrarøktafrøyen, så har vi langt i førjen økt tale av lesende. Det noen flere som vil ha tidsen inn. Man har hakket det fra 24 til 30. Som det ser ut i løtene, så får jeg si at som fjellet i første sjukrarøktafrøyinger skjer det, så det ikke nok. Vi har, som sier Johanne, en arbeidsgæra som simpelthen for gammel. Vi for tilkomne. Senast vi gjør det opp, så var middelalderen til sjukrarøktafrøyingen 24 år. Og selv om nekvar okkara limon arbeider gledelig bedel til 70 og meira, så alderen for høver. Vi må huske om å få sett yngre folk vi. Vi kunne gledes om det var et oppskått og løgtings noen her fire om at gjøre en heldere atlan for at få utgreina hva for starfelt vi skulle bruke innenfor alt røkter økje. Det oppskådet kom så ikke gjøk noen, men Jens Arena, landstorsmøver mentamalen, førte fram at det var ferdig arbeid i gang til mentamalen og få utgreina
fra for startsfolk man har bruk for som början til det arbeidet. Det kunne vi til hvordan gledast iver. Jeg vil ta si at akkurat det arbeidet alltid har livet for landet og landet, og vi eier at til omgang du får kjøtt at få det avgreit. Det teger tog at utbyggva folk, så det ikke så snar at vi stedfest at hele et avvist at vi får det dagen 18 år. Så vi må nok skunde åkne siden vi tog arbeidet. Som vi sier i forbindelse ved Kien, så 95,5% av sjukerøkterfrøyngene i forrige kvinner. Kvart myndeleikene edla vidt og fellene har gjort nægge avtak for å brøyte hese her støvene. Så man tog så spyr unga menn hvor de ikke leser sjukerøkterfrøye. Og tar hoksa faktisk ikke tanken. Verleggen jo at utbyggvingen til sjukerøkterfrøying gjør oendelige møvleikere. Man kan fære alle stedene i heimen. Du kan alltid få et arbeid oansett hver du kommer, særlig vi tog utbyggvingene som vi har. Onkers vekkene så eier vi å få mila til unge menn i forhånd at det en utbyggving som leder horar opp. Hun leder nekvar horar opp. Hvis vi får onkers vekkene tiltrekk flere mannfolk til fatje, så øker man eisende rekrutteringsgrunderleie. Man får simpelthen flere omsøkjere. Og det det bruk for. Ikke tror vi har en omgang til mangler omsøkjere til sjukerøkterfrøying, men det spekler fattland. Og i forhånd ønsken leiende sjukerøkterfrøyinger og støtnerstøye. Jeg har først dette her fram. Jeg har ikke vært i helsemåleranen og jeg vet ikke om jeg skal si plava, men argumenterer i for noe helsemåleraren om akkurat disse støvene. Jeg vil si at fra fellagsens side så ser det et sinde løye ut, tror vi bruker øyne nekva penger på sjukerøkt. Men vi tar onka iverordna i atlan 4 hva man vil hava. Hva det for en tjeneste sjukerøkterfrøyngar skulle veita iverordna. Vi har lastlige personer i eldre økene som leier sjukerøktene. Vi har værestjårer av sjukerhusene. Men en iverordna atlan 4 hva det for tjeneste sjukerøkterfrøyngar i førjen skulle veita, hva det for folk, hva det for utbygninger disse folkene skulle hava, eier at være gjort. Andre ting som vi har i førjen eisene og i forbindelse med WHO vi melder at man får innsamla data fra sjukerøkterfaglige arbeidene. Vi har en av telteskipen og i sjukerhusversjonen. Derfor ble implementeret nå i Imsastene og i eldre økene eisene. Det mangler i skipene og telteskipen ta det kommer til at innsamla data, men det kan, hvis man vil gjøre det, så ber det til å få skipene til at så når man kan trekke det data ut som man har bruk for det. Vi stander faktisk rettelig vel i så måte i mån til åkere grannland, og tror jeg vi har en av skipene som omfatter helseverket og nå av å bli implementert i eldre økene. Det gjever okkon granskingarmessigt eisene en mulighet til at hitja etter akkurat hva det vi har i førjen og hva kunne vi bjøa. Det absolutt noe som godt og kan arbeides videre vi. Stående i førjen i mån til en flytbare arbeidsstyrke eier alltid over etterhugt. Hvordan flytbare arbeidsstyrken avhenger alltid av konjunkturen. Det avhenger av hvordan trygger omstøver man har i arbeidsmarknaden og i førjen.
men bant nu ikke så nekv flytan atro fram, og så slett ikke, og koronatøynen ber ikke til, men for noen år siden var det alle 20% av førske sjukrarøktafrøyngene som hadde norska autorisasjon. Det två ting i forbindelse vi tar i sjukrarøktafrøyngar for utenlandet arbeid. Det faktisk øyelig godt. De får utenlandet arbeid, og de får nødvendig vitan utenlandet fra, som de tar visser hjemme til hepen. Det har vi bruk for det. Trobelagen bare at åkere grannaland færa etter sjukrarøktafrøyngar som har ser utbyggingar, og vi har ikke folk å se det tar av sted, men de vekk. Det vil si at de færre etter likla personen og i helseversjonen til åkken. De færre etter folk vi ser utbyggingen innenfor krabbamein, innenfor anestesi, innenfor intensiv. Det alt sammen folk som teker tjej år at utbyggva, pluss arbeidsrunder i middelen til teker og 20 år erstatta en sånn person. Og sjølvande verer bojen en høyre løn. Og grannaland mangler seg folkene i eisene. Akkurat et punkt som en iverordnet atlan 4 hver sjukrarøkten skal i førjen, 80 at håndtere. Det akkurat flytbæret til sjukrarøktafrøyngene i førjen nægget som vi må halda rettelig godt eia vi. Jeg i eisene bliven oppringt av vikarstånden utenlandet fra. De vil ha mailinglistan til alle livene til åkken. De vil gjerne bjøre åkere livene arbeid. Nå det til at jeg vet ikke ordentlig. Jeg visste samfunnelsen. Jeg sier til at han ikke fikk mailinglistan fra meg. Han var självande välkommen att sätta sig i samband med sjukrarøktafrøyngar 1 og 1 og leita mailingadressene fram, men det var ikke fra mer han fikk det. Det et øyelig farligt og vikvant øke for følger som land. Onkers vekna så halte jeg at Ödles her åtøkken hepant og i førjen. Det handlar om å få litt sjukrarøkta fra larslene, og jeg sier det ene fra Trædkalli, og jeg vil gjerne ha det inn i helsemalareie. Så leisner at man gjør hos her iverordna i atlandene 4 hva man vil vid sjukrarøkten i førjen. Hvis vi hava eina samlaja atlan, og i stegen 4 som nu, man røyna sammansjåa, nu hava vi 20 krusverster i førjen, vi hava 8 imisk eldre økjer som vi har leit for i søgn og le. Akkurat stående vi korona i forbindelse vi eldre økjer som vi har leit av 8 imisk økjer, hever vurstokken at det store tørver og at onker som hever til koordinerande uppgavene og imot til eldre økje. Vi har sett i forbindelse vi hva forretningslinjer skulle brukes i eldre økje ved korona, og i forbindelse vi trygtar eller verndar utgjør som skulle skaffes til eldre økje. Vi har eisende sett i forbindelse ved korona at kappingen om å få tiltrekk til startsfølsene som man får få bruk for. Ta man fer flere organisationer som begynner å kappast om det samme, og i stedet for å standa sammen og arbeide i en samstarve, så får vi trobleikar. Og det altså akkurat denne støven i eldre øyne om korona, som jeg sier, det har vært rettelig eisønt i denne sammenhengen. Sjukrosverket skipet i seg rettelig kjøtt og effektivt, og 18 år så kom eldre øyne som kvar i søgn og lærmåtte røyne løse søgn trobleikar.
Jeg har långt varit inne i till första som jag säger alltså in av stödnarnivå. Till eisner törver och en slugon person tar man skal huxa att för exempel hvordan jag vi sugarökta fröingar skulle vi ha. Vi har bruk för att välja och myndläggar. Hvordan jag sugarökta fröingar skulle vi utbygga. Kvart det för avgör som skulle tagas innanför sugaröktna. Hvordan männer man sugaröktna så lösnar att sugaröktna faktiskt svärar till den samflagstorven som vi har. Kvar vi är utbyggningar skulle vi ha. Långt kring oss i färden gång vi hade utbyggt sugarökta fröingar av masterstöj till att täcka sig av sugarökta fröingar vid livsstilssjukdom så som hjärtasjukor, diabetes, alla de vanliga sjukdomar som vi strujas vid i det. Orsaken till att man utbygger sugarökta fröingarna tog att vi får ett vaxande tal av äldre. Självt om vi sätter fler lacknar vi för det tropt att få fäder i, så får vi det inte bara att nökta nuvarande torv till att nökta den torven som av ved och till kommande åren som förra komma. Och tog nöjligt att huxa nya tankar. Och vi har som masterutbyggning vill man vika om arbetsödet av sugarökta fröingarna så är att sugarökta fröingarna kunde ta en part av rökten av häsnir sjuklingen så för att förebygga för några lackna vidjaner och för några inläggingar. Och i botten och grund handlade det om att skapa trygglägga runt i ödlom förjun så lösnar att folk kunde följa att de till en och kvar tog hava en fagperson att vända sig till och att de får ta hjälpna som är bruk för. En sån person är välja myndläggan om lovgaver kring sugarökta fröjna. Vi har i det svärfrast och på en kuncher mot till läsande av sätsen. Kunchern ska självande gerast om läsande av sätsen, men avläggan för exempel eisen i att så stryker man till kuncherna som handlar om sugaröktna. Hette här i okkara eion öliga farligt. Hvis vi stryker alla avsättningar om sugarökta fröjna så har vi kort utbyggvingen till sugarökta fröje innan setre och så ska utbyggvingen konkurrera innan setren om kvar räfästingar man ger innan setren. Jag har först framför eisne att utbyggvingen till sugarökta fröje må være avhengigt av torvnen i samfunnet og ikke ræfestingen av setren. Det jeg synes farligt ta man för att prioritera om man ska ha 30 sugarökta fröingar och en holte eller om man ska ta vad var det? Teltetökne, söve. Vi har inte sagt att utbyggningar inte är områdande för samhället. Det är bara att hvis man prioriterar utbyggningar fram om den samhällstorven som vi har för sugarökt så får det avläggar för hälsostövna till förrängen. Det är eisen i öliga områdande och i förbindelse vid lovgavna är att man tryggar att sugarökta fröingarna får nytt sådana vitan till fullnar. Och i tog sammanhängen kan jag säga att man häver vikajar autorisationer till utbyggningar som vera ticknar av masterstie till att veta några självstående tjänster som man lägger att trätt. Då jag säger det här så är det alltid en spurning om jag nu tar jag lagt uppgaver till inte det att göra. Men ta fer nej var nekv tog vi att sugarökta fröingrun hickar och bojar till sugarlingren släppt lackna. Tojen kan brukas öliga nekv mer effektiv ute särskilt i hemmatjänsterna. Så läsnar att folk får en fagperson att efterhitta vad för tropläggare de har
og kan ta en støv om man eier at veida røktene her og nå, eller om vi kommer til skal sendes videre til en lakna. Og jeg sier nå her at dette kan brukes ut i heimatjennes noen, eisen inn i røkterheim noen og i ølja store mån. Vi sier at man inne i Ronavik har sett særlige kliniske sjukrørøkterfrøyngar og røkterheime fyri a litta helsestøy til heim og folk noen. Det 2 folk som bare har til å arbeide etterhitja at de som bygger her få til røktene som de skulle, hava vidgjørende som de skulle, hvis de hava svar eller annet, etterhitja medisiner til dem. Det ferdig gang til arbeid, faktisk ut fra hva de setter samgang i kjæle. Det her eier vi at absolutt ferdig gang, og det fører beinleis til det sørste punktet som stender her beint, mennastørvene for avansere kliniske sjukrørøkt, og smuja lov av vi virkere løggjelding. Det middelen anna verder avansere klinisk sjukrørøkt brukt som kjølstøvet fag og helsestøven stedene. Man fer til en sjukrørøkterfrøying, for eksempel svarsjukrørøkterfrøying, hvis man har en trobelegger ved svaret, og det vil vidgjørt herbeint. Nå det faktisk ikke bare innenfor sjukrørøktene man snakker om avanserte kliniske vidgjør. Man kan for eksempel eisne fære og et helsested her man har bruk for å snakke via en dietist. Så fer man tannveien. At man menner nøger stø rundt i førjen. Gjerne ser man vi hjemme til hennes noen. Her folk kunne vente seg og få røkt og hesen, og vidtjør og hesen her støen noen helt. Hine punktene som WHO inne i om at land må hitje etter en skipa en arbeidsmarknad. Vi kunne ikke si annet enn at vi har en skipa en arbeidsmarknad. Rettelig vel skipa en eisene. Trygten som så eisene skipa i arbeidsomføringslovene. Senast i årene sjalalige arbeidsom kommet inn i eisene. Vi har ikke helt sett avgående av tog enn, men her det største arbeidet som ligger, og gjerne skulle ferdig bli klart her og i Naston og allmänna kunngjørst. Så akkurat her partene som så ikke særlig relevant for førjer. Men normeringene av sjukrørøkterfrøyngen, det ikke skipa. Og hetta eier av vera gjørst, og hetta eier sjølvandi av vera gjørst vi lite til det som landstyrskvinnerne inne i også, at man kan ikke gjøre normeringer bare ut fra en tale. Man nødt til å gjøre normeringer ut fra røktertingt, hvordan tunger i sjuklingene. Og jeg må så si at det senest i årene slæge av sjuklingon og av sjukhusen brøtt øyelig og nekv. Man kan faktisk godt være til arbeids i en heiland dag og 2 folk, bare være om en person. Alle samla vaktene. Det ser ikke godt ut av en rockning arske, men det øyelig komplekse sjuklingar som i innlagte, resten vil sendt heim. Lønner for jo, det jo i sottmåla sammenhengen, og det men stadvekten det som må stedfestes til at kvinnestørven lagre lønt enn typiske mannfolkastørvene. Lønnen en avgjørende spurning eisene da man skal rekrutere folk og fastholde folk. Så her i forrige har vi nekv ting vi kunne arbeide vi. Som sagt så halte jeg til at vi kommet rettelig lengt i førjen. Ta i okkara grannaland og jeg har mine samstørsfeller kring okkara grannaland.
føler jeg alltid en eller annen fri i salen iver at og i mange føren vi lengt framme for okra grannalund. Og det bæge i sjukhusversjonen og i ødelen eldre ødelen. Men samstundes så vi i eisne sein å komme i gang vi nødvendig ting vi har snakket om hvor jeg i utbyggninger og setren og nå hånden i rettelig negvar. Jeg har spurt øyelig ofte av deltene for 20 røkterfrøyngar. De klare å være gongtvita, men så stopper tingen i happant. 20 røkterfrøyngar etterspør i utbyggingene, men allikevel så stopper det onkersvekna. Men som sagt, vi har vært rettelig fitt. Vi kunne arbeide vi, og vi har vært rettelig nekk ved å være øyelig glede og stolt av. Men jeg halte vi for bare litt og fela frem etter. Så løsner at vi bare 20 røkterfrøyngar, og resten av førjen kunne være glede og stolt av dere helseverket. Men mest av ötlun så halte jeg at det som mest omrande å hukse om alt dette her handler jo om at veita førja følge en av gode vidger og en av gode røkt ta ut hei her og tørva tog. Takk. Tusen takk for Elva. Att det var så gott. Nu kommer Jens Marne spela 2 löv trett vi också. Är för ända. Ja, vi får spela en kärlekssång. Man ser det en gå med och han ofta en gå kon åt han för sig. Det är det som snär handlar om. Allt du är för mig. Renna framfyre med minner så klar. Solgilt løter ungdomsens var. Ta orskan vær mykje og kærløyken alt. Og dagen du sier du heien med valg. Byrja og løyve tvei våre natt og høyme tu gjørte så fjalt og så hardt og bøgnene kom og en og i tøy vi smabatna latre og i tune og løy Gåan kom se til tja mer og drøy vi mer høyar en tøy nu så fjær minnes det vi glede ta i fyrst hitte til så takksammer fire alt du fire med leist så til og voks og vi tar dyrast og skattar vi tog innan ling av kvöldet teilat og se om og netja vi trost ella glede til åt og til ja Gåa kom se til tja mer og drøy vi mer hegar en tøy nu så fjær minnes det vi glede da I fyrst hitte til så takksammer fire alt du fire med nu sita vid bæge vi minnom så frøy og langkur vid renna om tun
blå i løy, en jota vil kvanta, vid den øya du tykne hin dagen, du forstå for så. Gå, kom se til tja meg, og drøy vi mer høyar, en tog nu så fjær. Minnes det vi gleden, ta i fest hitte til, så takksammer fire, alt du fire med. Og gå, kom sitte tjommer, og drøy vi mer høyar, men tog nu så fjær. Minnes det vi gleden, ta i fest hitte til, så takksammer fire, alt du fire med. Så takksammer fire, alt du fire med. Takk for det. Alt er mån. Nå, men nu er vi så frialigere, altså her, løtner. Men her sangen, han er til tikkun her. Sjukra røkta, frøynene. Tar av offra seg, alvorlig enn vi har. Eller jo, tar offra seg alt, og kulsen fyrir. Men det er en rock'n'roll, det er en positiv sanger. Og i hese koronatøyene har det vært the greatest, så hese sanger er det you're the greatest. Han kommer her. You're the greatest of them all, you are. You're out of reach just like a shining star. You're the greatest of them all, you are. You are, you are, you are. You're my blue sky when the world is gray, and only you can melt the ice away. You're the greatest of them all, you are. You are, you are, you are. When I'm done you bring the sunshine, you keep me running all the good times, yeah, yeah. Oh, nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change my love. You're the voice that keeps me going on. You're the promise of a brand new dawn. You're the greatest of them all, you are. You are, you are, you are. When I'm done you bring me sunshine, you keep me running on the good times, yeah, yeah. Oh, nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change my love. You're the greatest of them all, it's true. There's never been a bigger champ than you. You're the greatest of them all, you are. You are, you are, you are. When I'm done you bring me sunshine, you keep it running on the good times, yeah, yeah. Oh, nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change my love. Won't change my love. Won't change my love. Won't, yeah, yeah. Takk for det. Takk. Tusen takk. Fantastiske sanger. Jeg har alltid for å be at lukka nevntene kom opp her, Olva og resten. Så
Så för att ända det tilltaket vi får säga 1000 tack för gåan tonlike. Synd att ni inte kunde vara upplevda live och inte fick att klappa mer. Tack till Kali och tack för Elspeth Eisne. Virkelig gott att trots allt så fick vi detta borsur och vana Eisne att livna sitter och nåta hemma vid hus. Och touchen Eisne till tikkon att ta arbeid tidigare Eisne ute vid ödlut och dagliga. Och så hoppas vi så innerligt att vi ska släppa mötas efter att livna samman och vara samman i närstå. Så allt vill säga tack för det. Det är så nämnt.